Faen, du har gass du, din banan! Faen! Jeg har visst det. Du driver og dreper oss! Au! Han løper og gjemte seg bak en container. Jeg bare sitter der. God damn, bitch! Klart der. Går fint. Hei, Daniel. Kom. Hei. God dag, jeg vil ha en Big Mac. Ja. Aldri skjøt på den stakkars feitingen. Ok. Skal vi opp da? Ja. Nei, på bort. Ah! Fuck deg, det. Der, ja. Hava. Ja, klar. Faen! Wow! Best flash. Whoa, bitch, get down, faggot. Takk skal du ha. Vi er ikke ferdig her enn. Oh. Faen da! For meg! Opp for deg! Det er han som skjøt meg først. Daniel, nettopp. Daniel, Daniel, se på meg. Se på meg her, ok? Se på meg. Du, Tim, du også. Opp for deg! Au! Seriøst. You are my minions. Ytter deg, stopp, Daniel. Hei, du, nå er vi seriøse her. Seriøse, hæ? Seriøse, hæ? Hva er det minnet, bitch? Flytt deg, Tim. Nei, flytt deg, nei, nei, nei. Mens dere driver og skyter hverandre, så tok jeg den siste karen her. Der, ja. Yeah, vi greide det. Og vi to står og bare stirrer på. 100 av hungre. Fuck ja. Player uninjured. Trykk ready da, Daniel. Kukost. Hå mot trynet. Det er meg, det. Ok, Kara, nå tenker vi det seriøst, ok? Jeg er fedt av deg. Nei! Stop it! Dette gikk da faen fort! Derfor! Derfor kødde du ikke med lagkammerater! Det var det eneste lethal-våpen jeg tok, for jeg visste han kom til å gjøre noe bullshit. Jeg flasher. Ok, jeg ser meter. Bare vent til neste runde, du. Daniel er så bøttørt nå, han kommer til å drepe oss begge neste runde. Garantert. Hvorfor er den døren her åpen? Hvorfor sitter en kar utenfor her? Det sitter en kar ute her, helt random. What the f... Han sitter rett utenfor døra. What the fuck? Han sitter rett ved noen politi. I want my lawyer. Dassen har sjekket. Den liker du å sjekke. Hei. Denne her feiler jeg faktisk ikke. Pass på. 3, 2, 1, flash. Ei, faen, han skjøt meg. Wow, ok. Damn, bro. Get down, little fat fart. Føler du deg trygg, gutt? Du burde ikke føle deg trygg.
Jeg har en hagle med pepper shit på. Du er ikke trygg. Pepper shit på? Hei, lille gutt. Fikk du han jern? Jeg vet ikke om du sier ja eller nei, og det bryr meg ingenting nå. Fordi nå er du min. Oi, kjenner jeg meg! Ja, men du, jeg var ikke klar. Nei, du trykket jo på ready, da. Det var ikke med vilje. Jeg vet ikke hvordan jeg gjør unready. Daniel er så klar. Bridge clear and bang. Ja, ja, da får jeg bridge, jeg vet ikke om det er just. Daniel flasher. Hvis dere ikke står i veien. Han traff meg i beinet. Det var vondt. Det var veldig smertefullt. Daniel er flink. Jeg er stolt av det, Daniel. Vent litt, skal jeg sjekke? Nei, vi flasher ikke. Vi flasher ikke. Nå, ja, nå er det for sent, så. Opp trappa. Whoops. Vi er jo faktisk special forces, da. Vi fucker opp absolutt alt, og ingenting. Kjøkkenet er tomt. Du er på badet. Jeg skal leke med, ja. Sett deg, bitch! Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? God, Nigel. Special Force. Dette er så prim eksemplar på Special Forces. To Special Force-soldater prøver å få seg gjennom en dør. Klarer du? Ja. Men litt. Klarer du? Ja, men litt. Daniel er sånn der, nei, ikke ta sikkerhet, bare smelle opp døra, for det gikk som pen. Nå. GG. Jeg ble skutt i beinet. Det var smertefullt. Det var smertefullt. Hvilken den her? When will I be able to use the 40mm grenade launcher? Er den slik en her? I got my eyes on you. Anything I want to do. I got a heart from an emotion. And the rest of it. Special squad. Ok, vent. Ok. Ok, vent litt. Skal vi gå døra ned? Pick-a-lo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 ck-
Hø? Ble du truffet? En gang. Føler du det truffet? Tror du faktisk å blokkere døren? Ja, nettopp. Det er to inne der, en rett foran døra og en til høyre. Jeg er så på innersiden av deg. Når jeg flytter meg, så må dere skyte med en gang, ok? Mm-hmm. Klare? 3, 2, 1, byt! Noen som tør å åpne? Jeg. Det er ingen foran døra. Må fortsatt sjekke lagret. Er der. Låst dør. Vi greide det visst. Ja, ja. Ok. Det er faktisk bare det du forventet. Jeg gjør alle jobben. Det er ikke trykk med Daniel. Han bare går rundt og skyter på alt. Jeg ser det. Hvorfor skjøt du meg da, din apetes? Mission complete. Nei. Jo, det står you have completed the mission. Ja, men du... Vi var ikke ferdig med det vi skulle. Kødd. Jeg trodde det var sånn after party. I am sorry. Daniel, injured. Timson X, incapacitated. Faen, Daniel, hvorfor skrev du meg? For jeg trodde vi var ferdig. Så du skyter meg når du tror vi er ferdig? Der. Jeg er glad jeg ikke skal militere med deg, Asgut. Nå driver du å skyte at flyg! Skyter på kamera. Hei, Daniel. Vil du ta på meg? Nei. 7-9 okay. Adam, this is Central BBC. Multiple SWAT units responding code 3 to CP at... Hæ? Child porn? Hæ? Skal prate med sivile fyrst igjen. Hva prate fikk? Daniel. Hva sånn god dag alle sammen? Faen da. Ja, ja Daniel. Ja. Ja. Ok, skal vi se. Jeg ser en som er... Nei til enda. Slapp av. Det er en som er ned. Særlig. Faen særlig. Ikke fuck up. Nei. Bjørn Værmo! Ok, det gikk fint. Var det ingen der? Ikke denne gangen. Derfor sjekker vi alltid baken først. Baken? Vil du ta på baken mitt? Nei. Åh!
fuck you up og skyter deg, Kamer. I don't have flashbangs because of you. Funkenstein? Ok, Daniel, kom, hvor i helvete er du? Han sto ikke og spilte på en slåsmaskin. Er du klar? 3, jeg flasher. Åh, der er den. Åh, der ja! Faen! Wow! Det var bare han igjen. Åh... Men det sto all weapons secured. Ingen her. Åh ja, ok, det var bare han fyren som du arresterte før, Tim. Så... Ok, da var det klart her. En suspect rett foran døra. Ja, men det er deg, okay. Det. Nei. Kamel, du suger! Klør i pungen! Ok. Det var digg! Det er digg når, klør meg, når jeg klør meg i pungen. Det er digg når pungen blir klødd! Kan du holde på å si, det er digg når du klør meg i pungen? Kamel, det er digg når du klør meg på pungen. Jeg gidder ikke gjøre det selv. Hehehehe. Oh. Ok. Wow! Hvor er du? Get down, bitch! Hva? Han der er magisk! Han tok nettopp fram to pistoler! Oi, nei! Det var veldig feil knapp. Ja, ja. Hello, fat fuck. Hello? Ja, du også. Wow! Prøver du å skyte etter meg, da? Nei. Skyte etter deg. Åh, slik knappe her, jeg. Faen, da. Kan jeg skyte den bare for sånn holde kjeft? Han var jo stille helt etter scouten. Ja, det er lurt. Sånn, nå holder jeg kjeft igjen. Du kunne bare sagt ifra til meg da, for jeg har den magiske saken her. Åja, stemmer. Tim. Tim. Nei, gå bort. Tim. Nei, gå bort. Nei, du kom, bare kom hit. Gå bort. Du finner meg ikke. Åh, det er på taket. Gå frem med hit og setter frem en door wedge. Kan prøve å komme inn hit nå. Gå bort, Kamil. Hvor da? Taket, sa de, sa de. Nei. Kamil vet ikke hvor det er, så. Nei, jeg vet ikke det. Jeg er på taket, Kamil. Kom og finn meg. Du hadde ikke kunnet få taket meg uansett, Kamil, for du vet hva jeg hadde gjort. Nix. Jeg hadde satt en door wedge på døra, så jeg var egentlig satt fast på taket der. Yay, 28 av 100. Special forces, Kamil. Daniel plutselig skyter meg i hugget, sånn. That's what you get, bitch! Neger. Ok, får vi se hvordan dette går. Ok, så Kamil får drept meg. Men når jeg dreper noen, så dør jeg. Ja. Jeg drepte deg. Men du er frekk jævel, du da. Sier du? Payback is a bitch. Freeze, bitch! Wow! Jeg er skjønt. Han har gassmaske. Hva faen? Nei, det skal vi slå. Må bare få skiftet kartet. Gjør meg nesten klar! Nei... Jo! Ok, nå skyter vi til hverandre. Jeg har klart synd på Daniel. Jeg stoler ikke på deg. Nei, jeg stoler ikke på noen, så jeg bare går tilbake hit, og så bare... Ha det bra! What?! That's what you get. Ok, Daniel, kanskje vi får til dette jævlig bra. Bare vent til jeg greier å reise meg opp her. Du står der og bare skjermet. Da er du ikke skjermet. Hello!
is Boris and Igor. I am Igor. What, what? Skjøt den i beinet, så kanskje kan du sette seg. Oh. He didn't obey the orders. I will. Faen, teamet er jo faen meg i selve SS da. Jeg sa to folk med maskinen var bare sprayende begge. Låst dør. Nei. Ingenting stoppet, Bjarne. Flash. Hello, it's Schutzstaffel. It is Schutzstaffel. Hvordan overlevde du, Daniel? Hæ? Hva? Låst? Neida. Faen deg. Hva faen? Må spille litt, ikke sant? We ask the questions. Ser ingen, men kan det noen da på venstre siden. Skal jeg flashe? Målet gjør det. Oh yeah, baby. Nei, nå får jeg gå og legge meg i. Nei? Jo. Nei. Nei. Jo. Kom igjen. Jo. Nei. Kan spille i morgen nå. Kom igjen. Nei. Apetis, kom igjen. Hihi. Hahaha.